Nei, jeg godt fornøyd selvfølgelig. Skår 8 mål, så offensivt det veldig bra. Ikke fornøyd med at vi slipper inn 2 enkle baklengsmål på grunn av for dårlig jobbing hjemme. Det jeg ikke fornøyd med, men samtidig så det litt naturlig fordi at vi leder med 5 mål når den første kommer, og det blir sånn, men det ikke bra nok. Enkeltprestasjoner?
Nei, i dag synes jeg vi fungerer som et lag og spiller i Groruddalen og lager en hel haug av målsjanser. Jeg har ikke telt opp ordentlig, men jeg er sikkert borti 20 målsjanser, og det er veldig bra. Og det er brukbart effektivt når vi skårer på 8. Synes man som debutert i dag? Ja, han gjør det veldig bra, altså, og det var vi ikke redde for. Han har vokst sakte og sikkert i år, og kommer til å bli en kanonspiller etter hvert. Bare bruke tiden sin og ikke stress, og sånn, så blir han en veldig bra fotballspiller.